Og så drar vi videre. Og da skal vi dekke det som står på morgendagen av marken, og vi skal også på batikkfabrikk og se hvordan batikken laget. Så dette gjør vi I dag, for da har vi tid, god tid til det, og det gir oss mer tid I morgen til morgendagen. Yeah, if very good weather, the panoramic on the terrace of the temple is beautiful. Especially, you can see the Prambanan temple to see the orangutan. And then you need to talk how to go there. Yeah. Faktisk, det Darwin bak staten. Oh, ja, det var det. Oh, ja, det var det. Come on, go ahead.
tillbaka. Perambanan Loha. Thank you.
Thank you.